Nå er jeg på vei til Mosvatnet. Et flott turområde nærmere sentrum. Det er en tur som hjemme fra meg og tilbake tar en time. Jeg har med meg en sekk på ryggen for at jeg skal handle noen matvarer når jeg er på vei hjem igjen. Her er Rica Forum Hotel. Ser ut som en mobiltelefon. I går var jeg hos tannlegen for sånn årlig sjekk. Og det ble null hull. Det var deilig. Dette er jo egentlig bare en virkning til av lavkarbo. Bedre tannhelse, rett og slett. Jeg hadde nemlig veldig mye hull før. Jeg bestandig hadde hull i tennene. Nå nærmer jeg meg Mosvatnet. Der er det kunstmuseum. Nå har jeg kommet ned til vattnet, eller stien rundt vattnet da. Nå skal vi få se. Her er det berømte tuttetreet. Det blir sikkert litt urolig filming her, men det må nesten bli sånn. Jeg skal både gå og holde kamera på strak arm. Sånn jeg finner sånne fine motiver å filme til dere. Det er kjempefint rundt her. Nå har jeg kommet langt unna det hotellet, Rica Forum Hotel, skal vi se. Nå kommer jeg forbi en campingplass. Mosvannet campingplass. Inne i skogen her er det bare så herlig. Svalt og herlig luft. God luft. Det er godt å puste her. Se de svanungene da. Jeg møter så mye folk her, og da slår jeg av kameraet. Det er så flaut å gå sånn og snakke med meg selv. Jeg er på butikken, skal kjøpe lettmelk, sæterømme, kaffe, egg, ruskakli og tomater. Ta med noe sånn med deg. Ali kaffe, kurerer grupp. Nam nam, beste kaffen, synes jeg. Kruskakli. For det må jeg ha til sojaproteinbrødet mitt. Så var det... Sæterømme og lettmelk og tomater. Ja, da har jeg fått tak i alt. Jeg er klar til å gå til kassen. Og nå skal jeg gå forbi den hylla som jeg ikke skal kjøpe noe. Se her. Eller her. Vi går helt forbi, vi tenker. Da har jeg fått matvarene på ryggen. Og på vei hjem, straks hjem. Er det ikke fint i nabolaget mitt? Takk for turen, så snakkes vi. Ha det. Jeg må bare filme den her lille automatiske, motoriserte, automatiske plenklipperen.
Kjempesnedig. Så nå kommer den bort der og så. Ryggen litt, og så snur den og går en annen vei.